Jeg er jo villig til å gå så langt som mulig, men gjøre det på en ren måte, da, der jeg konkurrerer likt som alle andre. Det viktigste er å legge opp en god hverdag, da, som tillater at jeg kan spille fotball på det nivået jeg gjør. Og ha et godt forhold, eller være bevisst rundt det å restituere og få i seg den næring man trenger, og trene med kvalitet. Jeg synes det er veldig synd at noen skal bryte reglene og ødelegge spill på den måten. Så det er en ganske stor skuffelse at noen velger å gå den veien, da. Jeg har jo gjennomført ren utover, som har gitt meg bra kunnskap, og jeg er mye mer viten om hva som innebærer å være ren utover, da. Det er vel det at idretten, i hvert fall fotball, da, skal bestå og være like spennende som alltid. At det ikke er noe juks og fanteri som kommer inn i bildet. Mitt navn er Camilla Lindberg, og mitt mål er å bli en av verdens beste kantspillere i fotball.